De er ganske fulle begge to. Det er sånn, de ser ikke at vi filmer det en gang. Hva er det med dere? Så vil du legge deg, eller? Skal vi legge oss ned? Er du trøtt? Så er det bra. Skal vi legge oss ned? Ja, men uten å være trøtt, la man da. Jeg er ikke så trøtt. De er litt søte da. Ja, de er søte da. Beste. Kampfisk. Herregud. Shit, ass. Det er litt akkurat. Herregud, de er overtrette. Ja. Det er derfor det er sånn. Dere er overtrette. De er overtrette. Det er noe sånn 10 Jeg er år ikke gammel. Det er sånn, jo mer overtrett du er, jo mer overskuddsenergi har du. Og jo mer, ja, fucked up er du. Ja, nå fryser jeg. Nå må frøken trykke.